Jeg har søkt meg jobb her på grunn av arbeidsoppgavene som de har lyst ut, og det moderne teknologien de bruker, som passer meg perfekt. Folk bør søke seg jobb her, fordi vi har et kjempegodt miljø, en bra team, trivelige folk, god ledelse. Hvis du er ute etter å bygge din kompetanse og bygge deg opp mer og mer, så er vi riktig sted. Det er jo godt team, trivelige folk, utfordringer vi får som bygger deg opp og gjør at dagen din slutter med et godt resultat. Man bygger seg opp ut fra de utfordringer som man får.